174. Å, hvilken nåde og miskunnhet, at Gud har vist oss sin kjærlighet. Hva Jesus gjorde på Golgata, det ble på verden et evig ja. Hva Jesus gjorde på Golgata, så var det en sjelden gang der kom en engel ned og opprørte vannet og ga hjelp til noen få, til deg, den som var raskest til å komme ut i det vannet. Den ble, fikk hjelp og legedom. Vi har Jesus. Han vant den vidunderlige seier på korset. Og som vi hørte i ettermiddag, Gud har kjøpt oss. Han har kjøpt hele verden til Gud med sitt blod, den skatt han har funnet. Og han, av nåde, så kan vi få være med og tilhøre, være borgere av himmelens land, enda mens vi er her nede og venter på å reise hjem. Så har vi Jesus i hjertet. Han har lovt å være med alle dager til verdens ende. Jesus har gitt noen sånne fine løfter som jeg vil minne om fra Matteus, som jeg tenkte på for noen dager siden. Matteus 7:7. Be, så skal dere få. Let, så skal dere finne. Bank på, så skal det bli lukket opp for dere. For hver den som ber, han får. Den som leter, han finner. Den som banker på, skal det bli lukket opp for. Eller er det vel et menneske blant dere som vil gi sin sønn en stein når han ber om brød? Eller gi ham en orm når han ber om en fisk? Når da dere, sier Jesus, som er onde, vet å gi deres barn gode gaver, hvor meget mer skal da deres far i himmelen gi gode gaver
til den som ber ham. Be og let og bank på. Jeg har noen ting å be om, og det har kanskje de fleste av oss. Og Jesus oppfordrer oss til å be. Så har jeg lest at de ordene som er brukt her, om å be og lete og finne, de har en sånn grammatikkform at det betyr fortsett kontinuerlig med å be og med å lete og med å banke på. Det synes jeg er veldig fint, for at vi kan komme igjen og igjen. For Jesus har sagt at han hører på oss. Så kan vi be igjen og igjen. Og dere har deres ting, jeg har mine ting. Vi kan nevne det for Jesus. Vi kan lete noen ganger litt. Jeg har litt lett for oss å tuste vekk ting som jeg ikke finner. Og flere enn en gang så har jeg bedt til Jesus for å finne det. Og så har du kommet på, ja, men jeg la jo det der. Eller var det ikke det jeg så på den plassen for en stund siden? Så kan vi finne. Og det kan være at vi leider etter hjelp. Eller leider etter en utvei. Eller leider etter en løsning. Det kan vi jo fortsette å leide etter. Og så skal vi finne. Jeg løfter her. Og bank på står der. Og da tenker jeg at en kan banke på for å komme inn. De fleste som banker på, de står på utsida av dør og vil inn. Det kan være at en føler at en står på en utsida av noe. Utsida av et samfunn. Utsida av en fred. Utsida av et miljø. Det kan være utsida av arbeidslivet. At en kan banke på dører. For at det skal åpne seg dører. Nye veier, nye måter, nye løsninger. Bibelen oppfordrer oss til å banke på også, faktisk. Jeg tror ikke de med det mener at en skal ta for seg en gade og så gå fra dør til dør og banke på, gå videre. Sånn gjorde vi når vi var små. Men banke på når vi har et behov. Og så er det løfter for dette her. Så skal det bli lukket opp for dere. Og de løfter har vi, det kan vi bruke i kveld, at vi kan be, og vi kan leide, og vi kan banke på. Så når vi reiser oss opp nå snart og ber for møte, så kan vi invitere at den som har et behov, vi skal løfte fram i bønn, det kan vi nevne, for mesteren Jesus. Han hører oss alltid. Det står at dere som to og tre av dere er blitt enige om å be om noe. Det skal bli gitt til dere. Halleluja. Skal vi gjøre det nå og be for møte? Og løfte fram behovet for Jesus. Kanskje det er noen som har et behov jeg vil nevne? Ja. Skal huske på videre. Det skal vi gjøre. Det var en del hender her, som Jesus kjenner behovene på han. Og så skal vi nevne en som er kristen, men strever med rus. Og han har hatt en hjerneblødning, og ligger i kunstig koma. Vi skal be for han, for å få hjelp med hans problemer, og overleve, og komme i orden, og finne trygg grunn. Skal vi be, kan dere være med og be om dette? Skal vi be for møte i kveld, at det blir et godt og velsignet møte igjen? Kjære Herre Jesus, takk for du ser alt dette. Du ser ditt eget ord som du har gitt oss disse løftene i. Takk for du står bak med ditt ja og ditt amen. Herre Jesus, takk for det du er så god, og du elsker oss ifra begynnelsen. Og du hjelper oss og støtter oss, Jesus. Takk for du ser møte i kveld, Herre. Jeg ber deg at du skal mektig fylle oss, åpne våre hjerter så vi kan ta imot undervisning fra ditt ord om ditt folk og om skriften. Og Herre Jesus, du kjenner alle ting. Jeg ber deg at du skal hjelpe videre. Du ser hans situasjon.
Gi han styrke, Jesus. Gi han livsmod. La han få kjenne kraften og freden i din kjærlighet, Jesus. Og så ser du denne mannen som strever med rus, Jesus. Jeg ber deg at du skal virkelig hjelpe han, Jesus. For ingen som kjenner oss sånn som du gjør, Herre. Og du er i stand til å hjelpe, akkurat som du hjelper denne mannen ved Betesda-dammen, og du hjelper oss igjen og igjen. Jeg ber at du skal hjelpe oss når vi ber, og når vi leder, og når vi banker på, at det skal gi oss det som du ser vi trenger, Herre. Velsign Gordon Tobiasen i kveld, sånn at det kan bli lett for han å formidle ditt ord og tale som de skriften sier, Herre. Jeg ber deg for ditt folk i Israel, Jesus. At du skal velsigne dem og hjelpe dem, Jesus. Og la dem få se at den Messias som de venter på, at det er du som er kommet. Herre Jesus, takk for du kom. Takk, Jesus, for at du har gitt oss en kjærlighet til dette folket som så mange har det. Du elsker dem, det er ditt folk, og vi elsker dem, Jesus. Takk for du kom, og takk for du vil velsigne, du vil høre vår bønn og velsigne møtet vårt i kveld. Amen. Yeah.
skal reise oss opp. Det blir så mye sitting, så skal vi synge et par kor i sammen. Skal vi ta det koret «Hele himmelen er åpen over meg». Vi tar det i heftur. Og så synger vi riktig godt med, og kan det være en sånn personlig vitnesbyrd i kveld? Heftur. Hele himmelen er åpen over meg. Hele himmelen er åpen over meg. Det nåde over nåden. Jeg kan aldri hitte såret. Hele himmelen. At Jesus snart skal komme, da vandringen min omme, da skal himmelen stå åpen for meg. Det er som en stund, når det føles at alt går under, tenk oss at da er himmelen åpen over meg. Tilbake, og nå synger du som ditt vitnesbyrd i kveld. Jeg vet, min Jesus han lever. Gjør det. Min Jesus lever. Israel og jøder, og det er Jerusalem. Vi skal stå opp i Esekiel, og så skal vi gå rett inn i det som er dagens situasjon. For det vi leser der, det er rett inn i hva vi opplever helt konkret i dag, som Israel opplever, og hva de kjemper med. Esekiel 36,
Det kapitlet der, det kaller vi for Israels gjenreisningskapittel. Esekiel 36. Og der står det slik til vers 1. Og du, menneskesønn, profeter om Israels fjell og si: Hør Herrens ord, det er Israels fjell. Så sier Herren Herren, fordi fienden ropte av havet deres sa, de evige hauger er blitt veiendom. Derfor skal du profetere og si, så sier Herren Herren, fordi, ja, fordi de ødelegger og lengter etter å sluke der fra alle kanter, så det kan bli andre på et eiendom, og fordi det er kommet på tunger og lepper og i undrykte blant folk. Derfor, det er Israels fjell, hør ordet fra Herren Herren. Så sier Herren Herren til fjellene, haugene, bekkene, dalene, til de øde grushauger, de forlatte byer som er blitt råp til spott for de andre folk som bor rundt omkring. Derfor sier Herren Herren, sannelig, i min brennende nidkjærhet har jeg talt mot de andre folk og mot hele Edom, som har gjort mitt land til sin eiendom med hjertes glede, med inderlig forakt, for å drive ut dem som bor der og plyndre det. Derfor skal du profetere om Israels land og si til fjellene og haugene, til bekkene og dalene, så sier Herren Herren, sier jeg talt i min nidkjærhet og i min harme, fordi det har båret folkenes båt. Derfor sier Herren Herren, jeg har løftet min hånd og sverget, sannelig, de folk som bor rundt omkring dere, de skal selv lide spott. Men dere Israels fjell, og Israels fjell er Judea og Samaria, de skal strekke ut deres grener og bære frukt for mitt folk Israel, for det skal snart komme. I en annen oversettelse så står den siste linja der, det er like før det skjer. Så ber vi Herre om din visdom, vi ber om din nåde, og vi ber Herre, hellig oss i sannheten, ditt ord er sannhet, og gjør ditt ord levende for hver eneste en i kvelden. Amen. Det jeg har nevnt det før, men jeg skal bare vise sånn at du er med, for mange lurer på konflikten i Midtøsten. Hva er det som er bakgrunnen for den? Bakgrunnen for den er alt det du ser her, med grønt. Alt det du ser her, og ligger den her nede i Asia, der er selve konfliktområdet. Ikke bare i Midtøsten her, men den strekker seg, og den griper inn i over 7-58 nasjoner som er muslimsk dominert. Det du ser med grønt, det er sunni-dominerte land. Det du ser med rødt, Iran er jo rødt, her borte i de Sistan-statene, her nede mot Afrika her, har du, og her i, ned forbi Saudi-Arabia, noen røde flekker innimellom, det er shia-dominerte land og områder. Og det er det som er konflikten i Midtøsten, spennet mellom sunni og shia. Den konflikten, det er årsaken til hvorfor det er vanskelig i Midtøsten. Og så er det mange som tror det at konflikten i Midtøsten, som vi hører ifra media, ifra politikere, alle konflikter smor er konflikten mellom jøder og palestinarabere. Palestinaraber, det er kunstig navn. Det er ingen som kjente det navnet, palestinaraber. Det var noen som kom rundt slutten av 1960, begynnelsen av 1970, og i 45 år nå har vi hørt om palestinaraber. Det er arabere fra de omkringliggende landene. Og dette har vært et djevelens renkespill å kalle det palestinaraber, for nå tror den oppvoksende generasjon at det er et folk. Men det er feil. Det er arabere. Og denne konflikten mellom sunni og shia, det går tilbake til når Abraham fikk en sønn med Hagar, og han fikk navnet Ismael. Og Ismael sa Gud noe veldig konkret om, han skal være et vilt asen, og han skal være mot sine brødre. Og du vet, som kjenner historien, at lenge før Israel ble gjenopprettet i 1948, har det vært konflikt i den arabiske verden. Og hva har vært den arabiske verdens store dilemma opp igjennom århundrene? Det er, jeg har aldri klart å holde innbyrdes fred. Dette glemmer politikere, dette glemmer mediefolk, og fordi så
ser de bare dagens situasjon. Så bakgrunnen for konflikten i Midtøsten, det er konflikten mellom sunni og shia. Og det er viktig at du er klar over, hvis du skal skjønne bildet der nede. Vi var jo inne på en del med dette med som skjer i går, og når du ser på det landet der, det som gjør dette landet så veldig spesielt, det er løftene Gud har gitt til dette landet. Han har satt sine tydelige spor over dette landet, overalt der du beveger deg, fra Golan og ned igjennom Teiler, så kan du bruke Bibelen, og så kan du si, her leser vi om det, her var det dette skjedde, her er oppfyllelsen av det, her taler historien om disse opplevelsene. Så hele dette landet er full av Bibelhistorie, og som viser at Gud har konkrete planer med folket og med landet. Og når vi las nå fra Esekiel 36 om Israels fjell, så er Israels fjell det vi taler her om Judea, og dette er Samaria. Her har du et bedre kart, Judea og Samaria. Og når det gjelder da dette med Israels fjell, her har du Hebron, Betlehem, Jericho, Ramallah, det er jo det gamle Betel. Her har du Nablus, som er det gamle Sikem, som muslimene kaller for Nablus. Og alle disse, det er jo kjente bibelske områder i Judea og Samaria. Og denne konflikten som jeg skal vise litt av, da vil du skjønne at det vi løfter frem i kveld, når det gjelder denne byen her, Jerusalem, den har Gud veldige planer med. Det var en gammel rabbiner. Han levde fra 1240, og han døde i 1217. Denne rabbineren hadde et mektig syn før han døde. Og det er litt interessant også lese hva denne gamle rabbineren så. For han så over Jerusalem. Da skulle komme 10 jubelår. Og du som kjenner Bibelen, du vet at et jubelår er 50 år. Og han sa det at det skulle komme, som sagt, 10 jubelår. Først 8 sammenhengende jubelår. Og det underlige var det, han døde i 1217. 300 år etter han døde, da skjedde det. Og de første 8 jubelårene skulle være sammenhengende. Og det kjenner du til. Tenk, han døde 1217, 300 år etter, 1517 til 1917, 400 år, hadde tyrkerne dette området. Den 9. perioden, sa han, skal Jerusalem være et ingenmannsland. Og det er jo interessant general Ellenby inntok og overtok områdene, og engelskmennene fikk mandatet fra 1917, så vet du, fra 1917 til 1967, når FN gikk han inn for å opprette staten Israel i november 47, og jødene gjorde det ofte før, hele tiden så skulle Jerusalem være internasjonal. Og det stemmer jo med det hva den gamle rabbineren så, at Jerusalem skulle den 9. perioden være et ingenmannsland. Den 10. perioden, da skulle jødene råde over byen. Det kjenner du fra seksdagerskrigen i 1967, og frem til 2017, da går den 10. perioden, jubelåret, ut. Og da sa den gamle rabbineren, da vil vi gå inn i den messianske tid. Da vil vi oppleve at Messias skal oppenbare seg. Så må ikke du sitte og si at Gordon har sagt i kveld at Jesus kommer i 2017. Det har jeg ikke sagt. For dag og time vet vi ikke, og det skal vi se på i morgen kveld. Men det denne rabbineren så, er jo veldig interessant å se tilbake på, at vi opplever og kan se hva han så tilbake til 1217 han døde, og vi ser altså 800 år fram og opplever det han talte om. Løgnene mot Israel, de er konkrete i dag. Og løgnene går på at Israel okkuperer palestinernes jord. Det tror til og med mange kristne. De fleste biskopene sier det. Mange prester sier det. Og til og med innen frikirkeligheten så tror mange det i dag, at Israel okkuperer palestinernes jord. Og det andre er Israel en okkupant, det hører vi stadig. Israel en apartheidstat, det hører vi også. Og Obama han talte
her tilbake for et år siden, så sa han, ingen lider mer enn det palestinske folket, sa han. Og det er jo ganske fantastisk. Skal du se hva disse løgnene går ut på? Det går ut på at på YouTube så lå denne, disse kartene ute. Og i 1946 så stod det, her stod det alt Palestine. Så ser du noen hvite flekker inni mellom. Alt dette var Palestine. Det er løgn. Her ser du det andre. FN gikk inn for å dele og gi Israel det du ser med hvitt. Og så står det Palestine her. Det er også løgn. Det tredje, i 1906-dagerskrigen, juni 1967, da tok Israel alt dette når det gjelder Judea og Samaria, og de tok langt ned i Negev og Sinai ørken. Så det kartet er også feil. Og så ser du det som vi hører. Alt det vi ser her med markerte mørkefelt, Gaza, og her oppe i Judea og Samaria. Alt dette sier da palestinaraberne. Her ser dere hva vi har igjen, og Israel, alt det hvite, det har Israel tatt ifra oss. Det er det som heter at Israel er en okkupant. Det er løgn på løgn på løgn. Dette tror den oppvoksende generasjonen, dette tror mange kristne, at dette er sannheten, men det er løgn. Hørte du det? Det er løgn. Og den oppvoksende generasjonen, når det kartet lå ut i løpet av ett døgn, så var det 50 000 store hatmeldinger på YouTube. Hvor fryktelig Israel var, som hadde okkupert alt dette fra palestinaraberne. Yasser Arafat, han sa når han levde på slutten, når det gjelder Jerusalem, når det gjelder Judea og Samaria, her hadde bodd palestinaraber i 10 000 vis av år. Og de norske journalistene skrev det. Det er godt gjort. Det er utrolig godt gjort. Så da skjønner du, folket vil tro løgnen. For å så vise litt av situasjonen i Judea og Samaria, så har du det vi kaller Judea her og Samaria, er delt opp i A, B og C-området. A-områdene er alt det du ser som er skravert her med markerte. Dette er A-områder. B-områdene er det du har her. Disse feltene her, det er B-områdene. I A- og B-områdene er det bare arabere, palestinaraber de underkaller seg, men de arabere, det er bare de som bor der. Hvis det kommer en jøde inn i A- og B-områdene, blir han steinet, skutt eller hengt. Og da kan du si, er ikke det apartheid? Og det er araberne selv, palestinaraber, som holder sikkerheten i A- og B-områdene, men med de områdene så har Israel et overoppsyn. C-områdene, det er det du ser her. Hvor jødene bor, men i de områdene her, så bor også arabere. Så overalt der jødene bor, der bor også arabere. Men der araberne er overtatt, der må jødene bort. Og jeg synes jo det er underlig. I dag er vi inne i en situasjon, 140 nasjoner i verden, har skrevet under på at Jerusalem skal deles og en palestinsk stat skal opprettes. Det er utrolig når du tenker på at palestinaraberne er ikke noe folk. Og 140 nasjoner har gått inn for å dele Jerusalem og opprette en palestinsk stat. Skjønner du åndskampen? Dette du ser her, Judea og Samaria, er du klar over når du leser Bibelen? 90% av alle stedsnavnene i Bibelen kommer fra Judea og Samaria. Og hva er det djevelen ønsker? Han ønsker at disse områdene her skal være jøderene. Og så er dette hjertet av Israel. Vet du hvor lenge det har bodd jøder her? I snart 4000 år. Det er de som er urbefolkningen. Og hvorfor er verden så interessert i å få jødene vekk fra Judea og Samaria? For å ta bort referansen til Bibelen. Og det er viktig at du forstår
den åndskampen som raser. Jeg skal ta det med oss, så skal vi gå tilbake til Jerusalem. Når det gjelder denne byen her, så vis det hvordan du har Ramballa, Tilia, Betel, Nablus, der i Samaria, Sikem, Silo, Hebron, du har Jerusalem her, Moria Berg, du kjenner til disse stedene veldig godt, Betlehem, Brødhuset, og vi kunne ha kommet inn på alle disse stedene, alle den interessante bibelhistorien som du finner der. Men når det gjelder der oppe i Judea og Samaria, så las vi her fra Ezekiel, dere skal bære frukt for mitt folk Israel. Og så sier han, det skal bli bebodd av mange mennesker i hele Israels hus, og deres ruiner skal bygges opp igjen. Og så sier han, enda en gang skal du plante vingård på Samarias fjell, de som planter dem skal også ta dem i bruk. Det ser du helt konkret i dag når du kommer opp. Der på toppene oppe i Samaria. Jeg har vært mye på Jæren og hatt møter. Og hvis de sier det er mye stein på Jæren, så er det blåbær mot hva det er oppe i Samaria. Men der oppe på steinjord, så får jødene til å spire og gro av frukter og av vindruer. Og tenk på det når det gjelder dadelpalmen. Araberne, de produserer dadler. Men gjennomsnitten på en blant araberne når de har dadelpalmer, det er 25 kilo. Opp mot 30. Mens jødene får til på sine dadelpalmer opp mot 180 kilo. Og hva er det med dette landet? Jo, dette landet er så spesielt på de fleste områder. Og jeg skal nevne litt for deg, komme litt inn på med deg når det gjelder Jerusalem. Og vi skal slutte nå i Zakarias. For når det gjelder Jerusalem, så skal du få se på det som er rett inn, og som er åndskampen omkring denne byen i dag. For det første, når det gjelder Jerusalem, så kan du dele den byen opp i tre historiske begivenheter. Denne byen var det jo David kalte for Davids stad. Du har denne lille Davids stad der i Jerusalem, nede i hellingen der. Salomo bygde jo tempelet her. Og du vet at når tempelet sto der, så var det et levende vitnesbyrd om Guds godhet og rikdommen som Gud velsignet folket med. Og denne rikdommen skulle ikke bare være for folket, men det skulle være et vitnesbyrd utad for hele verden når det gjaldt til alle nasjoner. Og i 1. Krønikerbok, kapittel 25, vers 2, for du som noterer, 1. Krønikerbok, 25, vers 2, så ble det sagt når tempelet skulle bygges, huset som skal bygges for Herren må gjøres så stort og prektig at det blir kjent og berømt i alle land. Så mektig skulle dette være. Og du vet, alle som kom til Jerusalem og så tempelet, og de beundret herligheten, rikdommen som Salomo hadde, visdommen og velstanden, det var som dronningen fra Saba, Etiopia. Hun var så overveldende at hun sa ikke halvparten har de fortalt om alt det store som hun så. Men så finner du at all den herligheten som var i Jerusalem under Salomo, den forsvant veldig fort. Den ble undermedlet av ulydighet. Og igjen, det har vært jødenes store dilemma, ulydighet. Det er et hårdnakket folk. Det er mye positivt å si om jødene, men det negative, de er hårdnakket, ulydige, og du vet at det er tre jøder, der er det syv meninger. Så de er veldig til å kunne diskutere. Men Salomos herlighet og kongedømme, det ble som sagt kortvarig. Landet ble delt, den nordlige delen og den sydlige delen. Den nordlige delen, Assyria kom inn og tok den,
og Babylon tok del over den sydlige delen. Og så vet du, folket var i landflyktighet i Babel. Hvor lenge skulle de være i Babel? I 70 år. Og så står det noe interessant om Daniel. Han ga akt i bøkene. Og det er det samme vi må gjøre som Daniel. Han gransker skriften. Og Daniel skjønte, nå har vi vært i Babel, det nærmer seg 70 år. Og i Babel hadde de en konge, Kyros, han var veldig hard. Det var en brutal konge, vanskelig å ha med å gjøre. Hans ord var en lov. Og da det 70 år gikk inn, og Daniel følte med, plutselig rørte Gud ved kong Kyros. Og så sier kong Kyros, det som vil, kan få reise tilbake. Det var et under. Et mektig under. Og du vet, i Babel, ved Babel selve, der hang harpene på veggen, de kunne ikke synge Sions glade sanger på fremme grunn. Men når kongebudet kom, hva skjedde da? Da kom harpene ned. Da begynte de å synge. Og du vet, det var en rest som ventet tilbake igjen. Men det var det ene som gjelder Jerusalem. Det andre som gjelder, det er det som ble reist der på Golgata. Korset, forsoningen som Gud gjorde mellom Guds kjærlighet til menneskene og Guds rettferdighet. Og denne guddommelige kjærligheten, den roper som en kjærlig far til sine barn, vend tilbake. Og det var det som skjedde der på Golgata kors, det som ble reist. Han hadde et oppgjør i sin sønn der på Golgata kors. Og den største profetiske hendelse som er skjedd gjennom alle tider, det var det som skjedde på Golgata. Den største begivenheten. Og du finner det fine ved korset. Vet du hva det er? Der er et tre som peker utover. Det betyr frelsen er for alle. Der er et tre som peker oppover. Saken mellom Gud og menneske er ordnet. Og du vet når du kikker deg i speilet. Jeg ser de fleste har kikket seg i speilet i dag før du kom på møte. Og når du kikker deg i speilet til morgenen, så du øynene og nesa og munnen, det dannet et kors. Når du strekker ut hendene sånn, blir det et enda bedre kors. Hva betyr det? Når Gud skapte mennesker, så satt han korsets merke på oss. For å fortelle, der er ingen fred utenom Kristus. Det finnes ikke. Så den dagen du ble frelst, det første du erfarte, det var Guds fred fylte ditt indre. Og der på Golgata-høyden, like ut forbi Jerusalems mure, der ble forsoningen og frelsesverket fullført. Og vi kjenner Jesaja 53 som sier, men han er såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på ham, og ved hans sår har vi fått legedom. Det oppgjøret, det ble gjort en gang for alle. Og så spør jeg ofte, hvordan ble folk frelst i den gamle pakt? Og der får jeg mange underlige svar. Noen sier, folk ble frelst i den gamle pakt ved å holde loven. Sier jeg nei. For da står i min Bibel, ingen blir rettferdiggjort ved loven. Andre sier, de ble frelst ved offertjenesten. Da sier jeg nei. For Hebreerbrevet sier at blod og bukker og okser og så videre kunne ikke bort av synd. Det var bare en minnelse av synd. Hvordan ble folk frelst i den gamle pakt? De ble frelst ved å se noen år, hundre år, tusener fram mot det som skulle skje på Golgata kors. Derfor står det om Abraham. Han så min dag, står det. Og han frydet seg. Hvilken dag var det Abraham så? Golgata. Hvordan blir vi frelst i dag? Vi har sett 2000 år tilbake på det som skjedde på Golgata kors, og så tror vi det. En av de største forkynnerne, han var en oratorisk begavelse. Tilbake til 1700-1800. Denne forkynneren Spurgeon, han skrev mange bøker, men han lå inn ved dødens port.
Han som hadde talt mye, 3-4 ganger for dagen, hadde en stor menighet i London på over 10.000. Når han ligger der for dødens port, så sier han, hele min teologi er svunnet inn til disse få ord. Jesus døde for meg. Det skjedde på Golgata kors. Det han gjorde der, det er nok for tid og evighet. Og når du leser Lukas 24, vers 46, så står det hva Jesus sier, så står skrevet at Messias måtte lide og oppstå fra de døde den tredje dag, og at i hans navn skal omvendes og syndenes forlatelse forkynnes for alle folkeslag fra Jerusalem av. Så den største profetiske hendelse gjennom alle årtider, den skjedde i Jerusalem. Tempelet sto der, men Golgata, korset, forsoningen, ble redningen for oss. Og dette budskapet om forsoning har vært menighetens viktigste oppgave de siste 2000 årene. Dette skal nå ut, og vi er kalt til å være med og bringe det. Det er den andre perioden. Den tredje viktige hendelsen over Jerusalem, hva er det? Det var det som skjedde i 1948, den 14. mai, når Ben-Gurion proklamerte staten Israel. Da startet Gud forberedelsen til den tredje og siste og viktige perioden for Jerusalem. Hva er det som skal skje? Herredømme over nasjonene. Når du leser salme 22, det er jo en sterk messiasalme, så sier han der i vers 29, Israels Gud har erklært at hans myndighet strekker seg ut over alle nasjoner. Halleluja. Så er det jo slik når du leser salme 2, hva står der? Der blir det sagt til kongen og herskerne på jorden, gå viselig fram. La dere advare, dere herskere på jorden. Så Israels gjenopprettelse i 1948, det var et mektig og avgjørende inngrep fra Guds side, hvor de har dyrket opp landet, og hvor vi ser at Gud har en tydelig plan med landet og med byen Jerusalem. Og det som skjedde i 1948, det var starten på den siste avgjørende perioden for denne byen og for landet Jerusalem. Og da leser vi i Zakarias, i det 12. kapittel, og der i vers 1. Og der står det slik, Zakarias 12, vers 1. Dette utsagn er Herrens ord om Israel, så sier Herren, som utspent i himmelen, og grunnfestet jorden, og dannet menneskets ånd i hans indre. Legg merke til det. Tre interessante ting. Han sier utspent i himmelen. Og så sier han det andre, grunnfestet jorden, og dannet menneskets ånd. Og så sier han noe mer. Og der i vers 2, så står det noe interessant. I Zakarias, i det andre verset. Se, jeg gjør Jerusalem til en tomleskål for alle folkeslagene rundt omkring. Der har du den arabiske reaksjonen i vers 2. Da Israel ble proklamert, så vet du Jerusalem har vært en tomleskål for alle landene omkring. Det har det vært opp igjennom. Hvor lenge har Jerusalem vært jødenes hovedstad? I over 3000 år. Hele tiden har det vært et ankerpunkt ifra den arabiske verden. Og du vet, det ble en veldig reaksjon ifra folkene og nasjonene omkring. Og du vet hva som skjedde når staten Israel ble proklamert. Da gikk landene omkring til angrep. Det var Libanon, det var Syria, Jordan, Irak, Arabia og Egypt. Hva erklærte de? Krig mot denne nyopprettede staten. Og så finner du det andre når det gjelder denne byen.
Det er det som står i vers 3. Det skal skje på den dag at jeg vil gjøre Jerusalem til en løftesten for alle folkene. Og så sier han noe mer. Alle som løfter på den skal såre seg selv. Vet du hva det står i grunnteksten? Alle som løfter på den skal rive seg opp, står det. Skal rive seg opp. Det var det som skjedde med det mektige britiske imperiet. Tenk på The Great Britain. Solen skulle ikke gå ned over koloniene som dette veldige imperiet hadde. Og i 1910-1920 så var jo Storbritannia det som Amerika har vært. Det var en verdensmakt. En enorm verdensmakt. Hva kunne skje at denne store verdensmakten, Storbritannia, ble redusert i løpet av noen ti år til å bli et land på lik linje med alle de andre landene i Europa? De løfta feil på løftestedet. De rev seg selv opp og mista alle koloniene. Og den siste Hongkong, vet du, som de måtte gi fra seg der på begynnelsen av 90-tallet, var det vel. Og så vet du at alle folk på jorden skal bli involvert i Jerusalems problem. Men ingen, og legg merke til hva han sier, ingen land, ingen nasjoner skal være i stand til å løse det. Stemmer det? Til og med FN, som representerer alle folkeslag, har prøvd å løse problemet. Men hva leser vi her? Mange tror at det er regjeringen og den som er statsminister som gjør Jerusalem til en løftesten. Men, og en tomleskål, men det er Gud som gjør det. Se, jeg gjør Jerusalem til en tomleskål for alle folkeslagene rundt omkring. Og han sier, alle som løfter på den, av alle jordens nasjoner, de skal rive seg opp. Såre seg selv, eller rive seg opp. Så Gud har gitt en tydelig advarsel til nasjoner, regjeringer og politikere som prøver å pålegge Jerusalem et rent menneskelig løsning på problemene. Det finnes ikke, for det er bare Gud som kan løse det problemet. Og nå skulle du ha sagt amen, skulle du ha sagt. Det bare hjelper deg. Hvis du er enig, altså. Amen. Ja. Det er det andre. Det første, den arabiske reaksjonen. Det andre, en løftesten. Det tredje er det som vi leser. En situasjon som vi er midt inne i dag. Hva står der videre i vers 3? Ja, alle jordens hedningefolk skal samle seg mot denne byen. Stemmer det? Det gjør det. Og vet du hva dette skal være med å minne oss om? At tiden for antikrist, den nærmer seg med stormskritt. Tiden hvor antikrist skal sette preget på denne byen. Og du leser videre i kapittel 11, vers 17, hvor Zakarias kaller han en udugelig hyrde. Og i Nytestamentet i Tessalonikabrevet så blir antikrist beskrevet som syndens menneske, fortapelsens sønn, i Åpenbaringsboken 13 så blir beskrevet som dyre, et voldsomt vilt dyr. Så antikrist vil både ha intelligens, han vil ha utstråling, og han vil påvirke og dominere den politiske verdens arena. Og da er det viktig å være klar over at før pakten med Israel er utløpt, så vil antikrist bli avslørt som den store bedrager. Og da er det Herren skal vise seg. Og når du da leser videre i Zakarias i det 14. kapittel, så står det hvor han sier i vers 2, «Jeg, sier han, vil samle alle hedningefolkene til krig mot Jerusalem. Byen skal bli inntatt, husene plyndret, kvinnene blir skjendet, halvdelen av byen skal måtte gå i landflyktighet, men resten av folket skal ikke bli utryddet av byen.» Det blir en trengsel, ikke bare over Israel, men også over verden. Og Gud skal gripe inn, for da står i vers 3,
Han skal dra ut og stride mot disse hedningfolkene. Det er Zakarias 14, vers 3, som han før har stridt på kampens dag. Og hør, det vi i dag er vitne til, det er med å stadfeste at når staten Israel ble proklamert i 1948, så var det innledningen til disse begivenhetene som vi nå ser like foran oss og står for døra. Da bør vi skjønne hva klokka på den profetiske himmelen er. Og vet du hva? Jeg går ikke og venter på Antikrist. Jeg venter på Jesus. Og som vi var inne på i går, for menigheten er en hjørnesten. For det antikristelige system, så blir han den knusende sten. For jødene er han snublesten. Men han er ikke bare hjørnesten for menigheten, men han er hovedhjørnestenen. Og da skal jeg ta det med nå mot slutten. Skal vi gå til salme 102. Jeg sier noe veldig flott om Jerusalem. Salme 102. Meget interessant det vi leser der. Og der sier han i salme 102 i vers 13. Men du, Herre, du troner til evig tid. Og ditt minne det var fra slekt til slekt. Du vil reise deg. Du vil forbarme deg over Sion. For tiden er kommet til å være nådig. Den fastsatte tid er kommet. Vers 17. For Herren skal bygge Sion opp igjen. Han skal oppenbare seg i sin herlighet. Og så sier han så fint i vers 18. Han skal vende seg til de hjelpeløses bønn. Han vil ikke forakte deres bønn. Tenk det, den dagen, så sier han videre i vers 22. De skal forkynne Herrens navn på Sion og hans pris i Jerusalem. Når de samler seg folkeslag og kongeriker for å tjene Herren. Halleluja. Skjønner du klokka? Ser du hvor vi er henne? Jeg tror jeg vil påstå at vi er langt inne, som vi var inne på i går, når det gjelder middagstimen. Det som vi ser røre seg, så bør vi være med oss og skjønne hva klokka er på den profetiske himmelen. Og når vi ser dette, så bør det være med å anspore oss til, så vi skal se litt mer på i morgen, når det gjelder tiden. Jeg tror vi er kommet til avslutningen av nådens tid, hvor vi kan vente Jesus når tid som helst, for vi ser ut ifra tegnene. Og vi skal se en del på det i morgen kveld. Derfor vil jeg si til deg, det er ikke tid til å sove. Det er tid til å være fullt våken. 25 ganger i de fire evangeliene måtte Jesus si, det jeg sier til dere sa, det sier jeg til alle, våk. Jeg nevnte i går, jeg vil nevne det igjen. Hvor begynner alt frafall? Det begynner i lønnkammeret. Det er bønnelivet ditt som er avgjørende hvor brennende du er. Og når Bibelen nå taler om å gjøre bønner og forbønner, så må vi gjøre det som aldri før. Vi så litt på i går, også når det gjelder våre grenser. Og jeg vet ikke om du følger med det som har stått nå på media i dag, hvordan det er avslørt at Putin, han har planer når det gjelder fjordene våre. Og det er ikke bare i fjordene i Sverige ubåtene fra Russland har vært. Det er nok av de norske fjordene. Men de er så svære at de er vanskelig å liksom kontrollere. Og det norske luftrommet, det er krenket igjen og igjen. Så i fjor måtte forsvarssjefen vår si, aldri har norsk luftrom blir så krenket, og aldri før har de norske jagerflyene måtte være så mye på vingene for å avskjøre fientlige fly. Han kunne ha sagt russiske, for det var det han mente. Jeg tror vi trenger virkelig å skjønne, vi lever i utrolig spennende tider. Og så kan du si, kunne vi ha fortsatt litt grann, skulle vi ha hatt flere bibeltimer, så kunne vi ha fortsatt på det som gjelder Esekiel 8 og 39. At vi er inne i den tiden, det ser vi veldig tydelig. Da oppfordrer Bibelen oss til
Når vi ser disse ting, løft blikket. Løft blikket. Han har ikke gitt oss en ånd av motløshet, men han gir oss løft blikket, for løsningens dag, den nærmer seg. Herre, vi takker deg, for du har overblikket. Du er den som våker over ditt ord. Du er den som har full kontroll, og vi er så takknemlige, Herre, for du ser også verdenssituasjonen, og vi vet du er den som skal føre retten fram til seier. Du ser ditt folk i Israel som er presset som aldri før. Men takk for løftene du har gitt dem, at du sover ikke. Du slumrer ikke, du som er Israels vokter. Takk for løftene du har gitt oss, at du også er vår vokter. Nå ber vi, Herre, at du vil si nåde til oss av vår nasjon. Vi ber, hold du vakt ved landets grenser. Vi ber om at du vil hjelpe kristenheten i vårt land. At ikke vi bare la lunkenhet og sløvhet få prege oss. Men vi kjenner i denne tid at vi vil reise oss i åndskampen og be. Si nåde til oss. Si nåde til oss. Forbarn deg over oss. Og vi ber, Jesus. Vi ber om at du vil efterjage bønnebarna i kveld, Herre. Vi ber om at du vil se til de der de er på de forskjellige steder. Tal til de, Herre. Vi ber om at du vil uroe en sovende kristenhet, Herre. At vi får se tiden som ligger foran. At du får bruke hva du vil. Du får bruke hvem du vil. Du får bruke når du vil. Bare vår nasjon får oppleve et væromslag i himmelen. Og hvor vi trenger, Herre, at du får tale. Du får røre. Du får gripe inn. Og vi vet det skjer ikke ved Herre makt, men det skjer ved din gode Hellige Ånd for å gå på hjertebesøk. Velsigne dette sted, Herre. Takk for alle menighetene her oppe i Vennesla. Takk for denne bygda som er vel en av de mest gjennomfrelste i hele vårt land. Velsigne alt arbeid i denne bygda, Herre. Og så vet vi, det er jo enda mange her som trenger å møte deg. Og vi bare ber om at vi skal få stå sammen i åndskampen, skulder til skulder. Og så vil du gi grøde på en bedre mannsmark, Herre. Det ber vi om. Velsign den enkelte som er til stede denne kveldstund. Hold du efter møtet med oss, Herre. Hold du efter møtet med oss. Og hjelp oss, Herre, at vi kan si da vi kjenner tiden. Amen. Shanto kiriyantum, rantumbo shibaragandu shanto kiriyantum, inkararagandu shambo, yirakaratsum shanto kriyum, krochubandu taragandu sikroksibagaram, korundu maragandu shanto kiriyantum, rangara shanto korundi bratsingranti, Rosho brotsi ti kratsi, umaranasi ti tunina. Jeg talte mange ganger på mange måter ved profeten. Men i disse siste dager så er det jeg som taler gjennom mitt ord. Jeg taler gjennom mine tjenere. Og jeg ber deg, mitt elskede barn, at du gransker ordet. At du gir akt også på den profetiske siden av mitt ord. For tiden herefter, den er kort. Der er uro i folkehavet. Folk engstes når hav og brenninger bruser. Folk er på søk og på leting. Og så er det jeg som er svaret, sier Jesus. Det er jeg som er veien. Jeg som er sannheten. Jeg som er livet. Jeg som tilbyr en fullkommen fred til søkende og lengtende mennesker. Du, sier Herren, skal være min forlengede arm. Du skal være mine hender og føtter. Du skal være den som er med å innbyde til lammets bryllupsnadvær. Derfor sier jeg til deg, du må ikke sette lys under skjepper, men du må løfte det høyt i denne tid, og vise tydelig på din arbeidsplass. Vise tydelig i din omgangskrets. Vise tydelig i din familie og for dine barn,
at du er på gjennomreise. Du er bare gjest. Se, sier Herren, jeg vil bruke deg. Still deg fram, og jeg skal fylle deg og tenne deg. Og du skal få erfare, jeg skal bruke deg til rik velsignelse. Jeg kommer, og jeg minner deg igjen. Jeg kommer. Ja, jeg kommer snart. Derfor sier jeg til deg, dess fastere har du det profetes ord, som du gjør vel i å jakte på. Amen.